mens den ene blokkeren til Oslo også står i boksen. Så det betyr at det tar ikke veldig lang tid før det er fullt på banen. Så Eda starter da for Oslo med en power jam, som ikke varer så veldig lenge siden Sassy står i boksen. Og vi er tilbake igjen, og der gikk flytta. Der ble det no pack, og Eda kommer gjennom. Og er lead jammer. Der er Sassy tilbake på banen også, så nå er de begge jammere. Sassy er på sin initial pass, mens Eda er på sin første scoring pass. Sassy kom seg gjennom packen. Eda sliter bakerst i packen med å komme seg gjennom. Men hun kåler før Sassy rekker å ta igjen packen. Jeg håper dere synes kommenteringen min er bra. Jeg tar gjerne feedback, for det er første gangen jeg gjør det. Men jeg prøver så godt jeg kan. Daidai står på linja for Oslo, og jeg tror det kan være Sofie, men jeg ser det ikke helt. For Nidaros, ja, det ligner veldig. Ja, det er Sofie. Hun tok lead. Daidai havner bakerst i packen. Har litt problemer med blokkerne til Nidaros, men der kom hun seg gjennom. Og Sofie nærmer seg packen bakfra. Juke til utsida, får en whip fra Noxet og går forbi og kåler. Veldig bra spill av Nidaros. Takk for god tilbakemelding. Ja, jeg skulle hatt lengre ledning, det er sant, men jeg har ikke det. Så da må vi bare ta til takke med det vi har. Nå ser jeg at nummer 8, Anakill Skywalker, og nummer 79, Torturen, ser det ut som er jammera. Anakill jobber hardt, men blir slått ut helt foran i packen uten å få lead. Torturen, hvorfor kaller jeg Torturen? Hun heter jo bare Torture. Har heller ikke, jo, hun har faktisk fått lead. Torture har lead, Anakill er foran henne, og alle som har sett Derby før vet jo hvordan det her kommer til å ende. Den jammen her kommer til å bli en 0-0-jam, mest sannsynlig. Yes, det ble den. Det er ingen vits å ikke kåle når du har den andre. Hun heter Torture and Grinder, men det står bare Torture i programmet. Så det går bra å kalle det Torture, eller Torture and. Eller jeg vet ikke, det står Torture i programmet i hvert fall. Bare Torture and. Åja, ok, jeg ser at det er noen som skrev Grinder under, ja. Ok, hun heter Torture and, men det står Torture i programmet. Jeg skal prøve å kalle det nå. Ser det ut som at det er Eda mot Sassy som jammera. Eda går ut som lead. Har litt problemer med Nidaros-blokkerne, men kommer seg ut, og Sassy går også ut. Sassy ligger så vidt foran Eda, men det er Eda som har lead. Stillingen, for dem som lurer på det, 39-28, Nidaros 39, Oslo 28, så det begynner å nærme seg veldig jevnt. Som alle vet, så er det en power jam unna ledskiftet. Det ble 0-0, så stillingen er fortsatt 38 til Nidaros og 28 til Oslo. Det er Daidai som stiller seg opp som jammer for Oslo. Og coach Nonsen som springer inn i midten for å snakke med officials. For Nidaros så er det vel Sofie Norheim som sitter på huk og gjør seg klar. Så det er Sofie mot Daidai som jammers.
Daida jobber på utsida, Sofie detter litt. Daida jobber hardt for å komme seg gjennom veggen. Og jeg er usikker på hvem som fikk lead. Fordi de står helt oppå hverandre, og jeg vet ikke. Jo, det er Sofie som fikk lead. De gikk side ved side, så det var vanskelig å si hvem dommeren pekte på. Og de kommer opp mot packen. Sofie Kvale. Men jeg tror kanskje det ble litt poeng til begge lagene. Vi får se hva... 3 poeng til Oslo, og jeg tror det var bare 1 til Nidaros. Nidaros sin Jamref er frem og konfererer med score trackers, så vi får bare følge med på oppdateringen på, jeg skal si, scoren. Ja, Nidaros 40, Oslo 31. Nå blir Nidaros torturert igjen av Torture, som tok lead mot Anakill Skywalker, som fortsatt ikke har kommet seg gjennom packen. Torture er på vei opp mot engagement zone bakfra, og Anakill har fortsatt ikke kommet seg gjennom packen. Det her ligger an til en Grand Slam. Det blir en Grand Slam til Oslo. Og Anakill har fortsatt ikke kommet seg gjennom packen. Oslo har veldig bra defense for tida. Torture er i engagement zone igjen og klar for sin andre scoring pass. Har så vidt begynt å plukke poeng. Jeg tror hun har 1 poeng nå. Pluss 2 sine sitter 2 i boksen, så det er... Jeg tror hun har 3 poeng, nå 4 poeng. Og 5 poeng, det er en Grand Slam til Oslo. Det, folkens, betyr at Oslo leder 41 mot 40. Oslo leder mot Nidaros 41-40. Og Torture er på vei inn i engagement zone igjen. Anakill har fortsatt ikke kommet seg gjennom initial pass. Så det her er tortur av Torture. Veldig bra spill. Enda en Grand Slam. Nye 5 poeng. 46 til Oslo og 40 til Nidaros. Og hun er fortsatt... Nå har det faktisk blitt Power Jam til Oslo. Og hun tok 3 poeng til, så stillingen er 49 til Oslo. 40 til Nidaros. Nidaros sin Jammer, Anakill Skywalker, sitter i penalty-boksen. Det vil si at Eda står alene på banen og får start med en power jam. Ja, det her er dritspennende. Oslo er mest sannsynlig veldig sugen på å vinne. De har jo spilt mot Nidaros mange ganger, men jeg tror ikke de har vunnet. Jeg har vært på alle kampene, men jeg får jo ikke med meg nå når jeg går og dømmer. Jeg vet ikke scoren eller noe, så det er faktisk veldig artig å se en kamp. Ja, nei, jeg vet, jeg ble pekt på skjermen, men jeg snakker om når jeg dømmer selv. Eda har power jam og går gjennom engagement, ut av engagement zone og rundt banen. Kommer på nytt inn mot packen. Blir dyttet ut. Jeg tror det var av Jussi Bishu. Kommer seg gjennom. Og får 5 poeng til. Oslo tar ifra. Jeg synes det er kjempeartig. Igjen inn i packen. Nidaros Bridge. Har igjen 1 spiller, og det går ikke. Så Eda tar nye 5 poeng.
Og Kåle i det Anakil blir sluppet fra penalty-boksen. Veldig bra spilt av Oslo, veldig bra taktisk. Det vil si at stillingen nå er Nidaros 44, Oslo 59. Oslo leder mot Nidaros. Det er 8 minutter og 50 sekunder igjen av omgangen. Det er veldig mye som kan skje fortsatt. Daidai står på linja for Oslo. Jeg ser ikke Nidaros sin spiller. Det ser ut til å være Sassy. Det er Sassy. Jeg ser det på måten hun skjøter på. Hun har en veldig elegant skjøtestil. En av spillerne jeg ikke trenger å se nummeret på for å vite hvem det er. Hun har en fantastisk stil når hun skater. Det ble en 0-0-jam. Den ble kålet før de traff engagement zone. Nummer 79, Torture Run for Oslo, og nummer 159, Sofie Nordheim for Nidaros på jammerlinja. Torture prøver seg på en snikat en på utsida. Sofie går rett gjennom packen og får lead jammer. Og Torture kommer seg også ut av packen. Nidaros blokkere er out of play, så de kan ikke gjøre noe. Men Sofie er allerede inn i scoringpasset sitt. Går forbi alle sammen og Kåle. Det vil si 4 poeng til Nidaros, 48 til Nidaros, 59 til Oslo. På jammerlinja så stiller Eda seg opp, ser det ut som, og jeg tror det er nummer 13. Nå skulle jeg til å si Lisbeth. Alle sammen vet jo hvem Lisbeth er, men hun heter jo egentlig Betty Bye Bye. Og Eda kommer først ut som lead jammer. Fatal Feline hørte ikke out of play, så hun ble sendt i boksen for failure to return. Eda kommer inn i packen med Betty en halv runde bak seg. Skårer noen poeng. Klarer alle sammen. Klarer alle 4 blokkerne før hun kåler jammen. Det vil si at Nidaros har 48 poeng, mens Oslo har 63. På jammerlinja så ser det ut som det er nummer 5 Sassy fra Nidaros. Og kanskje nummer 77 Daidai fra Oslo. Ja, det stemmer. Daidai går på utsida uten å kutte og får lead jammer. Sassy sliter litt med veggen til Oslo, men ser ut som hun klarer seg gjennom. Hun er en halv runde bak. Halv runde bak Daidai. Daidai nærmer seg engagement zone. Nidaros posisjonerer seg selvfølgelig foran for å sørge for at hun får minst mulig poeng, men det bryr ikke Daidai seg noe om. Hun prøver seg på en whip, men blir blokket ut av Agatha Christie. Tar 3 poeng. Nidaros får 1 poeng. Stillingen blir da 49 til Nidaros og 66 til Oslo. Jammera er vel Sofie mot Torture, hvis jeg ser helt rett. Sofie blir lead. Torture er inne i packen. Jobber hardt for å komme seg gjennom.
Det ser ut at Nidaros har funnet ut at de ikke skal la komme gjennom herre jammen. Det er no pack. Sofie smetter forbi. Tar en grand slam. Torture ut av packen. Not lead jammer. Sofie i packen på andre scoring-runden sin. Prøver å kåle. Dommerne ser det ikke. Hun blir irritert og slår veldig hardt på hoftene sine. Får til å kåle. For hennes del så går det bra, for Oslo tok ikke poeng. Nidaros tror jeg tok 3. Det vil si at det er 58 til Nidaros, 66 til Oslo. Og det er 3,5 minutter igjen på halftimen, før det er halftime. Da skal jeg gå og drikke litt vann, for at jeg kjenner at jeg ikke er vant med å snakke så mye som jeg gjør nå. På jamlinja står nummer 12 Eda fra Oslo og nummer 113 Jussi Bishu fra Nidaros. Det er en kjapp official timeout fordi at en av dommerne trengte å knytte skoene si. Ikke noe farlig, men det er greit å ha utstyret i orden når du er dommer også. Så da er det Eda mot Jussi Bishu. Nummer 12 fra Oslo, nummer 113 fra Nidaros. Og det er Nidaros som går gjennom og får lead, mens Eda sliter litt i packen. Eda har fortsatt ikke kommet seg ut av packen når Sofie var ikke med herre runden. Det er Jussi Bishu. Kommer inn mot engagement zone. Er på scoring pass. Jussi Bishu holder på å snuble. Eda er på vei inn mot engagement zone. Og Jussi Bishu kåler akkurat i tide til at Eda ikke får noen poeng. Rettelse. Hun kåler ikke i tide. Oslo får 3 poeng, mens Nidaros får 4. Stillingen er 62 til Nidaros, 69 til Oslo. 62 Nidaros, 69 Oslo. Oslo har ledet halve omgangen, og jeg synes det er kjempeartig. På linja så ser jeg Sassy, og jeg ser Daidai. Sassy klarer å komme seg frem i packen, men kommer seg ikke så lett forbi Oslo, men der fikk han lead. Mens Daidai følger hakk i hæl, så Sassy bare kåler det før det skjer noe i det hele tatt. Stillingen er fortsatt 62 til Nidaros, 62 til Nidaros, 69 til Oslo. Og det er Torture på stripa for Oslo, og det er Sofie Norheim for Nidaros. Jeg tror de toene er ganske faste jammere. Det ser ut som de jammer mye i den omgangen her. Kan jo at det byttes litt på etter hvert, men jeg føler at det er Torture og Sofie mot hverandre ganske ofte. Torture ser ut til å få til ganske bra. Men Sofie hakk i hæl. Sofie har gått forbi blokkerne til Oslo og tar lead rett før Torture kommer ut av packen. Og Torture blir svelgt av packen, så hun havna bakerst. Det var synd for Torture. Sofie går rolig og behersket inn mot engagement zone. Hun har tross alt spilt 3 bouts før i helga. Nei, 2 bouts har Nidaros spilt, så hun er kanskje litt sliten, kanskje litt støl etter i går. Kommer inn i engagement zone. Går forbi alle blokkerne til Oslo. Og kåler i det og dett. Det vil si at Nidaros tok 4 poeng, Oslo tok ingen poeng. Og stillingen blir da 66
mot 69 da vi går ut i pause. Pausen varer i 15 minutter, så hvis du trenger vann eller å gå på do eller å varme opp en pizza, så har du tida til det nå. Så jeg er tilbake her ca. 3 minutter før andre omgang begynner. 66 til Nidaros og 69 til Oslo. Så hent drikke, gå på do. Dette blir veldig spennende, og jeg er tilbake ca. 3 minutter før andre omgangen begynner.